toppen av lista. Men här har vi en virkelig skiflyger I verdensklasse, Jori Tepers. Brer ut vingene her. Og han får også god høyde her mot slutten. Og det et langt, langt topp der ned mot lengden til Johansson og Hauger. Ja, nå det morsomt I Vikersund. Mange lange hopp, 2,41,5 på Jori Tepers. Hopper jo så ekstremt mye fremover at han sneier jo nesten kuren. Og så stikker han rett ut av bakken og har mest høyde på rundt 180-190 meter. Og det jo akkurat det som må til for opp langt. Over beina sine I landinga, kanskje overkroppen litt for langt frem, men står jo uten problem. Men hva gjør de med farta nå, når de beste kommer?